Velkommen til mer moro I mørket. Charles Darwin. Yep. Steve Irwin. That's me. Sir David Attenborough. Good afternoon, sir. Dere for første gang samlet I samme rom, og dere snakker alle norsk. Det bra. Det bra. I dag skal vi finne ut hvem av dere som kan mest om dyr. Dere jo tre av historiens mest kjente zoologer. Dere skal kjenne på ulike objekter fra dyreriket. Ekle ting. Og prøve å fastslå hva det Det sånn død valpenis? La oss klyve inn I mørkets hull. Steve Irwin, du kan begynne å kjenne deg fra venstre mot høyre når du klar. Vi skal starte med... What it? Der var den oppi. Der den oppi alle bortsett. Ja, ja. Jeg jo ikke overrasket over det, egentlig. Ja. Men det jeg kjenner jo her nå, at dette her en snute. Det endelig svar? Selesnute. Selesnute dessverre galt. Det testiklene til et ganske stort dyr. Der bruker jeg meg selv som sammenligningsgrunnlag. Dette testiklene til en okse. Riktig. Så beveger vi oss til kasse 2. Her noe ekkelt. Det kravler. Kødder du? Det sykt. Jeg gleder meg til å se på Kalle og Vegard. Nei, helvete! Fjæsj! Kort nok. Ja, det en bille. En stor bille. Bille som lager lyd? Oi, nei. Jeg ser fin. Jeg var så jævla angst for å bli bitt. Oi, ser fin. En deilig pels da. Veldig myk og fin pels. Jeg tipper mink. Det får meg noe det rareste. Jeg kjenner på det. Råtte. Nei. Du har en lang rottehale. Her det masse hud. Pels, hud. Prøv å snu litt på den. Det jo kravlingene de her, og jeg tar jo I noe som på utsiden! Banne møkka du gjør, altså! Den har et yttre trekk som gjør den spesiell. Helvete! Vi skal I gnager landsbyen. Naken åtte. Det et naken marsvin. Yes. Ja, du var flink. En fisk av noen slag. Nei, jeg vet ikke. Sjøpølse. Det en pikk. Jeg sier bare en lille biff. Oksetunge. Oksetunge? Takk for at du beæret oss med ditt besøk, Darwin. Da kan du trekke ut. Takk for I dag. Oi! Det bare blitt her, så gjorde det.